Ja, du var inne på NATO. Mm. Det jo sånn, det jo på podcast, det jo sånn type av sånn der... Er det altså sånn evig stein i skoene i disse dager, liksom, type at man hele tiden får dere spørsmål opp på nytt igjen, bare sånn, ja, hva med NATO? Synes dere det gøy å gå ut av NATO nå, Mimir? Skal vi kaste oss ut, eller er det sånn type at det blir litt... Ja, altså, for det første er det jo, altså, alle, de fleste, vi er jo ikke dumme med som sitter på Stortinget for Rødt, så vi skjønner jo at liksom, det er ikke den mest populære saken Rødt har. Altså, du kan jo lese meningsmålene hva folk mener om NATO, kontra hva folk mener om gratis tannhelse, for å si det sånn, det, eller makspris på strøm. Så det er klart at vi er jo ikke, vi har jo en sånn egen interesse av å liksom, som alle politikere, prøve å snakke om de populære sakene våre. Men det er jo noen viktige problemer vi har med det da, og det er jo det at vi har vært mot NATO, og er mot NATO. Jeg tror alle aktive medlemmer av Rødt, så å si, er mot NATO. Det er veldig, veldig lite sjans for at Rødt skifter mening om det. Men man har jo, det har bare vært så uaktuelt at Norge skal bli utmeldt av NATO, fordi at det er jo ikke noe nærheten av flertall for noen sted, så derfor så har man bare ikke tenkt så mye på noe alternativ, så har man en sånn drømmealternativ som heter Nordisk Forsvarsallianse, men den, det er jo bare på... På papiret? Ja, på skrivebord, liksom. Altså, sant, så man måtte jobbe mye grundigere enn det, kanskje med å for så vidt, kanskje SV har gjort også, med liksom, hva slags forsvarspolitikk har du da? Hvor mange soldater skal du ha oppe i Finnmark da? Hvis du skal på en måte kunne bli mer uavhengig av NATO, eller til slutt melde deg ut, hva slags avtaler måtte du ha, ikke bare med Danmark og Sverige, men med Tyskland og England, liksom, sannsynligvis, hvis du skulle ut av dette da. Det ser veldig opportunistisk ut, da, synes jeg. Det er sånn der, kunne man bare satt, er det ikke mye enklere å si bare sånn, vi ønsker ikke å endre på status quo, men på sikt så ønsker vi å komme opp med en bedre løsning enn NATO, men akkurat nå så er NATO beste løsningen, litt sånn som demokrati da. Vi, ja. Det er ikke alle som synes demokrati fungerer så veldig godt, men det er jo ikke et bedre alternativ til hvordan vi skal styre et vestlig samfunn. Nei, og det er jo det Rødt har på en måte prøvd å si, jeg hadde jo denne famøse formuleringen, skal ut av NATO, men ikke melde landet ut av NATO i morgen. Og på en måte så burde det være helt ukontroversielt å si det, fordi at alle skjønner jo det, det er jo ingen, og det er ikke sånn at før krigen, altså Rødt har ikke foreslått, så vidt jeg vet, å melde Norge ut av NATO, og så det på Stortinget siden 2017, er det vel? Har ikke foreslått det i det hele tatt. Var det oppe da? Altså, nei, altså det bare, vi kunne jo stilt forslag om hva vi ville, men det har vi jo ikke prioritert, for vi vet jo at den saken er steindau. Mm. Og det er ikke sånn at den er jo blitt mer steindau etter Russlands invasjon av Ukraina, men likevel da. Men på en måte, det er nok noe folk synes høres litt... Og Rødt er jo veldig forbundet med sånn klare svar og utvetydig tale og liksom full ståpikke-argumentasjon på en måte. Og så kommer det til sånn spørsmål som dette da. Og så er det sånn på den ene siden, på den andre siden. Og det er nok mange som synes er uvant da. Men jeg vil jo bare stå fast på at den grunnen til at Rødt har vært mot NATO, og til at SV har vært mot NATO, det de har egentlig ikke endret seg. Det er at det er en USA-ledet allianse som ikke bare driver med forsvar, men som også har vært ansvarlig for folkerettsstridige kriger, brudd på folkeretten og forbrytelser mot menneskeheten rundt omkring. Da. Så det, er jo, det der står seg jo enda. Det er jo ingen... Så er det amerikanske aspekter som er mest problematisk med NATO for Rødt? Ja, det er det nok. Det er jo USA som har mest sånne... Uansett hvem som styrer USA, så det er helt irrelevant. Ja, for oss er nok det ikke så veldig stor forskjell som man skulle tro, men dette er jo et litt interessant paradoks for NATO-tilhengerne da, fordi at, vi i Rødt har jo liksom på en måte, vårt negative syn på amerikansk utenrikspolitikk begynte jo ikke med Donald Trump, altså det har vi holdt på med i 50 år. Sånn at for oss har jo på en måte kritikk av USA, det er Vietnamkrigen, det er Afghanistankrigen, det er Irakkrigen, altså alt dette har jo liksom pågått og vært da. Men for en del av de NATO-tilhengene da, kan jeg si egentlig med sånn liberale sentrum, så har jo de hatt veldig stor tro på USA, men de har til en del enorm frykt for Trump. Og at hvis Trump blir valgt, da er det fascisme i USA. Men likevel vil de vil mest av alt være i forsvarsallianse med det potensielle fascist-diktaturet som kan komme der. Og der er det et veldig rart paradoks i norsk politikk, at den retoriske avstandstagen fra Trump, når han var president, den var jo enormt sterk i så å si alle partier, mens Norges politikk i praksis var jo å legge seg tettere og tettere og tettere opp til USA i NATO, i forsvarspolitikk, alle sånne ting. Selv om man mente at han som styrte USA egentlig var en form for Hitler da.
Men nu har det jo skiftet litt med Putin som Hitler, så det på en måte... Ja, det Hitler-labelen, den vandrer. Den vandrer, ja. Noen er alltid Hitler. Ja, men, det burde vært sånn spill, nesten som en brettspill, det sånn type hvem skal være Hitler under runden her. Men jeg tenkte på det, altså det jo Tyrkia, for meg virker det som at i NATO-miksen at Tyrkia liksom det liksom ullende kortet, som med tanke på demokrati og religion, diktatur, altså borderline-diktatur. Nå har jeg også fått skjønt liksom på tyrkisk grenne at Erdogan liksom er ferdig som leder, at det liksom nesten opplyst å vite at han blir liksom... så det sånn, men det store hele så virker som at jeg vil jo heller tenkt at Tyrkia virker som en mye mer sånn ustabil faktor i NATO-samarbeidet enn liksom den USA... Jeg skjønner på en måte Rødts liksom holdning til USA liksom, historisk sett også, men Tyrkia virker jo mye mer sånn stein i skoen NATO-messig. Ja, altså, og det jo... Altså, med har jo et ønske, et bilde, en del av folk i Norge har et ønskebilde av å lage dette som en sånn kamp mellom demokrati og diktatur, der alle verdens demokratier, det er sånn repriser av kallekrigen da, alle verdens demokratier på en side, og på motsatt har du en sånn diktaturblokk. Men problemet med det er at det er flere diktaturer på vår side også. Saudi-Arabia er veldig tett alliert med USA, Tyrkia er med i NATO, som du sier, og stiller jo krav for at Sverige og Finland skal bli med i NATO, at det som Erdogan i alle fall sier da, nå får vi se hvordan det ender, er jo krav som gjør at Sverige må bryte masse folkerettsforpliktelser, masse forpliktelser overfor kurderne og sånn. Og Viktor Orbán er jo litt sånn, hvor det handler med fra dag til dag, liksom. Og så på motsatt siden så har du en haug med sånne demokratier i andre deler av verden enn Europa, som ikke er så veldig engasjert i den Russland-Ukraina-krigen i det hele tatt, altså på rett og slett ikke bryr seg for å foregå et annet sted, liksom. Så det bildet av en sånn global møte mellom demokrati og diktatur, det mener jeg er å gjøre det litt lett for seg selv, da, selv om det er helt åpenbart at Putin representerer pillrottent diktatur, og at det vil bli diktatur hvis han får ta Ukraina, men det er liksom ikke sånn at det er diktaturer i den NATO-alliansen også, da. Og det er, som du sier, ganske problematisk. Da. Men sammenligner du Tyrkia med Ungarn, for eksempel? Altså, nei, Tyrkia er mye verre enn Ungarn, men Ungarn er jo i en slags... Er ikke det litt for fristende for venstrefolk å si at det er, liksom, det er ytre høyre som styrer liksom, i Ungarn, at det er liksom fascist-taktikk? Altså, for det er liksom både helt motsatt siden at man er liksom programforpliktet til å si det. Ja, jo da, og altså det som jeg synes ofte er det dummeste, det hender av og til at vi gjør, jeg har jo sikkert gjort det selv, uten at jeg husker det, men det er sånn, det Orbáns parti, vet du, det har jo vært med i noen sånne høyre allianser rundt omkring, og det har man jo med jevne og ujevne mellom noen prøvd å bruke mot norske partiet Høyre da. Men altså, alle skjønner jo at det norske partiet Høyre er jo ikke egentlig enig med Viktor Orbán, sånn at, så det er egentlig bare vel, det er sånn eksempel på sånn guilt by association da, så, som egentlig oftest brukes mot venstresiden, altså, men som jo mer og av og til gjør oss skyldige da. Men jeg synes bare at Ungarn er liksom på vei et litt skummelt sted, og det der, de der talene hans, som jo heller ikke egentlig er nye, men om sånn, der det går ganske langt inn i sånn rasetenking, på en måte, er liksom, ja, fare på ferde da, er jo liksom strupingen av all opposisjon og sånn i Ungarn er ganske sånn bekymringsfull. Men jeg er nok enig at det er verre i Tyrkia, ja. Det er nok enig i.